Yeah. Med å fake at jeg henger meg selv i tre. Etter han dava ble han styrtrik type suksess. Overbeviser alle fans av mine spanter og hjerter. Baserer økonomien på hologramkonserter. Med headset på i matvarebutikk. Hører på sjangeren folk sier brakka brakka og brød. Som brød brød. Og shit, jeg hadde glemt det, jeg er chill. Alt musikken minter meg på det. Tenker seg til, tenker seg trill rundt. Er ikke kul umulig. Løper runder rundt inn i sirkel. Komposisjoner med hull i muntlig. Spytter brusene til det blir saftig. Tørre vitser til huden flasser. Så knus glass i nødrims tilfelle. Bare skrik og rop. Holder du ikke fokus, får du ikke med deg små detaljer som et mikroskop. Mange kan ikke se i dybden som en kyklop. Jeg deler et råd som en misantrop. Feite folk, sjekk hvor tynn du blir av visse type dop. Bare prøve. Nå tilgjengelig på ditt nærmeste shady gatehjørne. Har tenkt å bli rik på mynter jeg finner bak øret. Navnet mitt jodles høyt i ditt lokale talføre. Er gammeldags, sender jeg rapptekst på fax. Rima dine stinker fisk, I'm underground som gravlaks. Skulle legge en kabel en gang, ble skikkelig krøll. Jeg drikker full til jeg blir øl. Opp i huet mitt, opp, opp i huet mitt. Det er mye merkelige ting opp i huet mitt. Opp i huet mitt, topplokk med stupid shit. Tror jeg er tom for batteri, kan jeg bruke ditt? Det er mye ting opp i huet mitt som er helt skada. Åpner opp kjeften, renner det ut kryptert data. Det er mye ting opp i huet mitt som er litt drøyt. Det her er bare noe av det jeg tør å si høyt. Jeg synes elektrosjokkbehandling er støtende. Jeg synes trafikken i venstre fil er for møtende. Jeg går for nærmene, nærmer streken og legger skjøtene. Tankemessig er jeg helt normal, roper jeg røpende. Holder det gående, løpende, prøv hjemme. Lil bordbein slår til når tåa de møter møblene. Så bank i bordet, legg korta ned og bare dans på bordet. Jeg er jordnær, men likevel ganske langt på jordet. For mange tror de har på torne krans på hodet. Fuck it, kanskje vi skal begynne å lage folk i laboratoriet. Frankenstein-metode. Like livesending indirekte. Forteller nissen at barn ikke finnes på ekte. Rapper det mest sneaky plagg, ja takk til prosjektet. Kan ikke spille sample en låt som ingen vil detekte. Hele ristningen finner du nå til dags og memes på nettet. Rapper til dagen alle som husker rappa blitt demente. Mange lager forstoppelsesrapp, den dritten kan vente. Spoilers, du dør på slutten, shit det var det jeg tenkte. Opp i huet mitt, opp, opp i huet mitt. Det er mye merkelige ting opp i huet mitt. Opp i huet mitt, topplokk med stupid shit. Tror jeg er tom for batteri, kan jeg bruke ditt? Det er mye ting opp i huet mitt som er helt skada. Åpner opp kjeften, renner det ut kryptert data. Det er mye ting opp i huet mitt som er litt drøyt. Det her er bare noe av det jeg tør å si høyt. Yeah. Kast huet, det er bare til bry og besvær. Ut i skaven og plukker elg og skyter på bær. Jeg prøver å utnytte genetiske hindringer. Multifunk er bare en haug med siamesiske tvillinger. Med forskjellig musikksmak og kategori. Og alle hver sin motstridende markedsstrategi. What? Har fått høre det er kult å strekke strikken. Overtolker det litt og går opp på scenen og bare brekker mikken. Jeg setter prikken under i-en, bråkete fødsel. Alle mennesker kan bidra, noen kan bli til gjødsel. Beklager at jeg ikke svarte på din venne får i spørsel. Forklarer at jeg har fått veldig dårlig hørsel. Inspirasjonstilførsel kan skape noen teite vaner. Popper opp uforklarlig om natta som heisekraner. Ugreit om du mangler viljestyrke, er ikke tanken som teller. Skal du kjøre langt, er det størrelsen på tanken som teller. Pleide å plukke opp signaler som bøyde radioantenner. Så fant jeg riktig frekvens som kapo på strenger. Retarda linjer som treffer hardt som å bli slått med krykker. Har barshake burde droppe som såpestykker. Det går ikke bra, det går på skinner. Togulykker. Bruk bruker huet til å rappe til det går i stykker. Opp i huet mitt, opp, opp i huet mitt. Det er mye merkelige ting opp i huet mitt. Opp i huet mitt, topplokk med stupid shit. Tror jeg er tom for batteri, kan jeg bruke ditt? Det er mye ting opp i huet mitt som er helt skada. Åpner opp kjeften, renner det ut kryptert data. Det er mye ting opp i huet mitt som er litt drøyt. Det her er bare noe av det jeg tør å si høyt.